Jeg heter Iman Meskini. Jeg er skuespiller og foredragsholder. Og i dag så skal jeg inn på Nasjonalmuseet. Det er veldig gøy at den henger her. Jeg er veldig opptatt av identitet. I min oppvekst så har jeg jo hatt litt sånn identitetskriser, som jeg liker å kalle det. Fordi at jeg da har en norsk mor og en tunisisk far. Og så er jeg muslim, men bor i et ikke-muslimsk land. Så det har på en måte vært mange ting som jeg skal ha prøvd å finne ut av og prøvd å balansere. Og så har jeg på en måte noen ganger ikke følt meg liksom norsk nok, kanskje. Ofte blitt spurt liksom hvor jeg kommer fra, som da har gjort at jeg har følt at jeg liksom ikke passer inn i den malen på hva en som er norsk ser ut, da. Han virker kanskje litt sånn trist, egentlig. Og sleit jo da med psyken, da. Det forklarer kanskje liksom den litt sånn dystre stemningen. At det var kanskje sånn han så seg selv og følte på når han liksom malte dette. Det her føler jeg jo er et rom man bare må besøke. Så jeg husker vi hadde kunst og håndverk, og så skulle vi velge da et Edvard Munch-maleri. Så det har jeg malt en versjon av. Det henger hjemme hos mamma. Ikke verst. Altså, jeg var 12 år når jeg malte det da. Så det må sies. Det var liksom det første jeg la merke til. Sånn, oi, en kvinne! I rustning og spyd og ser ut som en sterk og tøff kvinne. Jeg føler jo at kvinner til alle tider har hatt noe å kjempe for. Og man blir liksom ikke ferdig. Man føler seg litt sånn noen ganger, ja. Kanskje ikke helt med det spydet og sånn, men jeg tror man blir sterk av å være kvinne. Jeg tror ikke jeg hadde vært like sterk og sikker som jeg er i dag hvis ikke jeg hadde vært det. Jeg tror engasjementet mitt kommer fra at jeg fra veldig tidlig av kjente litt på urettferdighet. At vi alle sammen skal få lov å gå som vi vil og mene det vi vil og være de vi vil, så lenge det ikke skader noen andre, da. Se her, ja. Jeg får jo ofte liksom spørsmål om mitt eget hodeplagg. Og så får jeg sånn, ja, men det er så fremmed og nytt, og da er det litt skummelt, og da har jeg liksom, da må vi må liksom bli kjent med det, og det synes jeg er veldig gøy, for det er litt sånn, ja, men det er ikke så nytt og fremmed egentlig. Det har jo alltid vært en del av norsk historie. Og så var det jo veldig vanlig for ikke veldig lenge siden å gå med skaut og noe på hodet. Det ligger jo mye historie i en bunad, og det er liksom noe man er stolt av, og man bærer med stolthet, og fører litt sånn tradisjonen videre, da. Og sier noe om liksom, ja, hvem du er, hvor du kommer fra, hva du liksom har i bagasjen. Så kult! Vi har naik-hijaben her. Det er ganske gøy. Det hadde jeg faktisk ikke forventet. Det var veldig stort at et så stort internasjonalt merke som Nike liksom kom ut med en egen sports-hijab for muslimske kvinner å trene med. Det er veldig gøy at den henger blant liksom, ja, ski og veldig sånn
når man tenker, ok, hva er norsk kultur, så er det jo disse tingene jeg også tenker på. Og da er det veldig gøy at den henger her, som leder oss litt tilbake til det spørsmålet med hva er egentlig, hva betyr det å være norsk, og hva er det? Hva er det? Og det er jo egentlig veldig mye forskjellig i dag. Men nå følte jeg meg liksom sett og inkludert i Nasjonalmuseet. Det er veldig gøy. Tror et av mine favorittverk etter i dag er Skrik av Edvard Munch. Og det er nok fordi at når jeg tenker på kunst, eller alltid når jeg liksom har tenkt på kunst eller museum, så tenker jeg liksom på Skrik av Edvard Munch. Og så må jeg jo si at Nike-skjermen hang på veggen der, det gjorde veldig inntrykk. Det man kanskje hører mest om er liksom de negative tingene fra arabiske og muslimske land. Jeg tror jo veldig på det da, at det finnes gode ting og dårlige ting i alle land og alle kulturer. Og det jeg liker med mangfold er at vi kan på en måte hente alt det fine ved de forskjellige kulturene og liksom samle det da. For man tenker ofte ikke over hvor ting er hentet fra, eller hvor ting er inspirert fra. Og det kommer jo gjerne da av at vi inspireres av hverandre, og så prøver man å liksom skape og lage noe som er eget da.